La oss se på et eksempel. Nå har vi jo fått røykeloven, men la oss tenke oss at vi var i situasjonen før røykeloven, og vi ønsket å finne ut hvor mange som er for eller mot røyking på restaurant. Så vi spør 800 personer, enn 800, om de vil ha forbud eller ei. La oss si at 300 svarte ja til forbud. Det vil si at hvis vi skal definere X som ja, jeg vil ha forbud, da er altså X observert lik 300 og en binomisk fordelt variabel med N lik 800 og en ukjent P. Så X, vi er ganske sikre på at hvis de her 800 personene er uavhengige av hverandre, så har vi en binomisk situasjon. De her 800 vil svare enten ja eller nei, så vi er rimelig sikre på at en binomisk fordeling passer ganske godt til å beskrive fordelingen til den tilfeldige variabelen x. Men vi gjør en modellantagelse. Vi antar det binomisk fordeling. Etter den antagelsen så må vi estimere p. Og det gjør vi da med p hatt som x n-te deler, og vi får 0,375. Altså 37,5% sier ja, jeg vil ha forbud. Er det nå bevist at et flertall i befolkningen er mot røykeforbud? Altså resten er mot røykeforbud ifølge undersøkelsen. Har vi bevist at i populasjonen som helhet, at det er forbud, eller flertall mot et forbud? Hva tror dere? Når jeg spør sånn, så spør jeg egentlig om den sanne P. Vi har en P-hatt som er 0,375. Hvis den sanne P er 0,5, da er det 50-50 i populasjonen. Om forbud eller ikke. Vi får en p-hatt på 0,375. Har vi på en måte da bevist at den sanne p er mindre enn 0,5? Kan jeg gjenta? Vi trenger flere utvalg. Ja, vi kunne observert flere utvalg og fått flere p-hatter. Det er et godt forslag, og vi kunne sett på hvor stor spredning har de p-hattene. Får vi noen gang en p-hatt som er over en halv, for eksempel? Men trenger vi egentlig å gjøre det? Svaret nei. For vi kjenner allerede variansen til p-hatt. Den står her. Eller hvis vi hadde, ja, nå kommer jeg snart tilbake til et problem med den, men vi har et uttrykk for variansen til p-hatt. Og vi kan dermed si noe om hvor sannsynlig er det at vi hadde fått en p-hatt som var 0,5 eller mer. Det er en tilfeldig variabel, så den kunne jo slumpe til. Men utifra for eksempel standardvike, så kunne vi sagt noe om hva er sannsynligheten for å få en p-hatt som er større enn 0,5. Det spørsmålet her skal vi komme tilbake til når vi kommer til det som kalles hypotesetesting. Det gjør vi ganske snart.